Årets julemesse i Per Gynt-senteret på Vinstra er i full gang. Og i år har de to hobbyfotografene Rune Hermansen og Terje Solberg fra henholdsvis Vinstra og Harpefoss slått seg sammen om en felles salgsutstilling under julemessa i senteret. Dette har de aldri tidligere deltatt på, og spenninga, den er stor. Ja, det er jo sånn Terje Solberg fra Søvdom. Og vært spurt om å være med her, så det er første gangen jeg er med fotografi på noe slik som dette, og så spennende. Hva du kan hente av disse motivene? Det er stort sett fra dalen, mest er fra Midt-Dalen. Nå sier jeg sprang opp på Dovrefjell og oppi Bøverdalen. Hvor mye arbeid ligger det bak dette her? Det er noen timer. De fleste bildene er de siste 3-4 årene, og så bruker jeg fort en 15-20 timer i vikunagen på fotografer, og så plukker litt. Er det noen spesielle bilder du vil trekke fram? Jeg har et der bort på, fra bort i Ruste, som også drev og kjørte forbi der hver eneste dag og så, og plutselig en dag så var ljuset der, og da var det bare ståk og så for tide. Så det, ellers så er det bilder fra plasser jeg er glad til, og har vært en del på det, alt det andre. Velstammen for eksempel i Mofé, for det er et kjært motiv for å bo med om det er inntrykt. Snøhetta i bakgrunnen og moskus i forgrunnen. Hvor nært moskusen var det når du tog dette bildet? Jeg tror at det er sikkerhetsgrense på 200 meter da. Så jeg var nok litt nedegard, men også har vært temmelig mange turer opp her og begynte å kjenne litt grann til kant moskusen reagerer, men jeg er ellers så nede at vi forstyrrer meg nå. Det er ikke, så jeg vet ikke hvor langt det kan være, men det er 10 meter telelinse, så det Fotoutstillingen blir å finne i Per Gynt-senteret på Vinstra fram til den 21. desember. Om du er en av dem som er flink til å dele dette arrangementet på Facebook, så er du med i trekningen til et av disse bildene. Og trekningen blir altså foretatt siste dagen, den 21. desember.